Ja, president. Denne saken har kommet til Stortinget litt, jeg vil si, pliktskyldigst fra regjeringen, etter at statsråden lovet Stortinget dette ved forrige korsvei i denne saken. Det var da vi behandlet, jeg tror det var museumsmeldingen, hvor noen av oss påpekte at de store spørsmålene altså ikke ble lagt frem for Stortinget, mens alle de små skulle vi få gleden av å slite med i hundrevis av sider. Nå skal ikke jeg dra opp igjen alt dette, bare si til statsråden, president, fra en regjering som jeg opplever som ganske arrogant i forhold til hva man synes det er nødvendig å legge frem for Stortinget, så vil jeg si at selv om det er slik at man har flertall og bestemmer, så er det en del debatter som kan være nyttige å ta. Det er en del forankringer som kan være nyttige å få tilbakelagt, og det er en del problemstillinger som man kan ha nytte av å se inn i, og som vi i denne saken ikke har fått sett inn i eller fått forankret i Stortinget. For det første er det en god idé å legge ned ABMU. Ja, altså det kan vi selvfølgelig diskutere nå, for nå er det allerede nedlagt, så det er et faktum. Men jeg vil jo si at i lys av at Norsk kulturråd begynner å bli endelig stort nok, så burde man ha gitt ABMU en sjanse. Kanskje har de ikke levert optimalt i de årene som har gått, meget mulig, men vi har altså ikke i denne sal fått oss forelagt noe grunnlagsmateriale som forteller oss at det var en god idé å legge ned ABMU. ABMU var tuftet på en idé, det var mer enn bare et organisatorisk grep. Det var faktisk en idé som gikk ut på at arkiv, bibliotek og museum hadde en del felles utfordringer ved overgangen til en ny digital tidsalder, som gjorde at det var felles grep som kunne være interessante. Alle disse feltene vil i de nærmeste årene som kommer måtte endre seg ganske mye, både i sin metode internt, faglig, men også i sin kommunikasjon med publikum. Her kunne det ligget muligheter for felles grep, grep som jeg ikke kan se er tilfredsstillende ivaretatt inn i en ny ordning. For nå skiller feltene lag. Bibliotek går til Nasjonalbiblioteket, og arkiv og museum skal altså da inn i Kulturrådet. Riktignok er det sagt at man skal ha noen felles møtepunkter, møtesteder når det gjelder digitalisering, men selve ideen, altså selve visjonen om det å føre disse feltene nærmere hverandre inn i noen felles sammenhenger, den later til å være forlatt. Så legger man altså dette til Kulturrådet og fortsetter der den linjen som vi litt overordnet ser, at færre og færre personer, rekruttert fra nok så begrensede miljøer, skal bestemme over større og større deler av kulturlivet. Det er en type maktkonsentrasjon som Høyre ikke liker, men som jeg ikke bruker mer tid på her, fordi jeg tror jeg taler for døve ører. Den andre diskusjonen som vi ikke har fått tatt, det er om Nasjonalbiblioteket er et egnet sted til å håndtere hele biblioteksektoren. Sånn ved første øyekast så kan mye tale for det, i den forstand at det er en stor institusjon på bibliotekfeltet som selvfølgelig sitter på betydelig kompetanse og på betydelige ressurser. Men vi har ikke fått problematisert de kulturforskjeller som ligger mellom Nasjonalbibliotekets tradisjoner og folkebibliotekenes tradisjoner. Og de store bekymringer som er uttrykt fra folkebiblioteksektoren har altså ikke kommet noen for øre å snakke om i denne sammenhengen. Og den gamle problemstillingen knyttet til bukken og havresekken ligger her som en tåke over hele saken. Så når det gjelder arkiv og museum til Kulturrådet, jo, det kan sikkert la seg løse. Man kan kunne veien for at man kan bygge opp et godt miljø i Kulturrådet. Jeg slutter meg til Fremskrittspartiets ønske om at organisasjonene på området må bringes inn i dette arbeidet. Det er viktig at Museumsforbundet er med, det er viktig at Landslaget for lokalarkivet er med, og det er viktig at Arkivrådet er med inn i dette. Lite ser vi av denne saken til hvorvidt det vil være tilfellet. Så ser vi også at spørsmålet om arkivdanning
er veldig lite ivaretatt, og jeg tror faktisk jeg blir nødt til å ta ordet en gang til for å si litt om det senere, president. Det kommer jeg tilbake til. Takk.